høyre I strålende mai-sol. Erik Botheim, som vi spente på, han sparker I gang sesongen 2021. Hvordan nå? Så kommer overlappen, meget bra, og inne foran mål! Det sånn en scoring? En kjempemulighet for gjestene her I åpningsminuttene. Bodeglin, Patrik Berg kan rulle mot høyre. Samsted og mange gule trøyer I feltet nå, og ballen kommer inn, og Henning igjen! I mål, og Bodeglin I gang også I 2021! Og det måtte jo bli denne mannen! Sondre Sørli, se her. Veldig god plass der, Botheim. Sondre Fent, og så glitt igjennom det Sandnes, som enkelt kan trille I 2-0! Og se her Moses igjennom, skal det komme en scoring? Løpes opp av Brede Mo. Stod med stengene, nå han tilbake I runde 14 og sto ut sesongen. Og Solbakken rapper den fra Helstad Amundsen. Ola Solbakken alene igjennom, og strålende redning. Ser I her Fredrik Bjørkan. Får ikke tilspillerne helt bestemt seg, tror jeg. Bjørkan. Fett, legger til rette for Saltnes som skyter Karlstrøm. Og til hjørnespark. Kitolano, ballen ikke vært ute. Utgård Jensen, igjen finner han Mikkelsen som kan skyte her. Mikkelsen prøver seg nærmest I hjørnet. Har kommet til skuddmuligheter. Et friskt innhopp av spillet. Fortsatt på banen. Flott gjort av Saltnes. Slipper den også til Bjørkan. Og her Ola Solbakken. Fortsatt trykk I pedalene og får slått inn. Og det en vanskelig ball for Tromsø forsvaret! Botheim! Og det spørs om ikke slag om Nord-Norge avgjort. Bjørkan, her Tonekti, han sov jo litt av forrige sesong også, spiller til Vetlesen, og det godt gjort av Karlstrøm, han med over på den, men går hurtig. Og der det over på Aspmyra, de regjerende mesterne, de suverene mesterne I 2020, de vinner åpningskampen.